Hei sann! Da skal jeg demonstrere hvorfor bassengstøvsugeren fra Bestway til basseng og spabad er en av de mest populære og mest solgte tilbehørvarene vi har til våre basseng. Den er som sagt oppladbar. Du kan enten bruke denne typen her til litt vanskelige områder, eller du kan sette på denne her, så støvsuger du større flater om ganger. Vi skal nå koble på denne. Veldig enkelt. Bare klikk på plass. Skru på. Da hører den begynner å gå. Du tar den ned i vannet. Venter til den har fylt seg med vann og får trykk. Og så er det bare å føre denne, akkurat som du har gjort med støvsugeren inne i huset, for å få tatt alle disse små steinene og alt mulig annet du og dine kommer med opp i bassenget. Og da er det bare å trekke over. Akkurat som du har gjort med støvsugeren inne, så tar han med seg alle disse små partiklene som ligger på bunnen her og ikke blir tatt opp av filtret på ditt basseng. Tar du den opp? Viktig å holde den over bassenget når du tar den opp, for han kommer til å sprute litt vann. Skru den av. Enklere enn det, det blir det ikke.